Ja, og så kommer vi da til det mest bevisst tegnede selvportrett som Ibsen har skapt, nemlig byggmester Solnes. Det er en mann som er noe i slekt med meg, sa Ibsen. Byggmester Solnes sier til den unge Hilde, alt det som jeg nådde til å virke, bygge, skape i skjønnhet, det må jeg betale for. Ikke med penger, men med menneskelykke. Det har min kunstnerplass kostet meg. Hun, min kone, hun hadde sitt livskall, hun også. Like så godt som mitt. Men hennes livskall, det måtte forkludres, knekkes, sønder og sammen for at mitt skulle nå frem til en slags seier. Og nå er hun død. Og jeg er evig lenket til den døde. Jeg som ikke kan leve livet gledeløst. Ja, hva vil de så med meg, sier den unge Hilde. De er ungdommen, de Hilde. Ungdommen som de er så redd for. Ja, og som jeg stunder så sårt imot. Ibsen skrev i Emilie Bardachs minnebok og høye smertelige lykke å kunne kjempe for det uoppnåelige.